Hei, har du noen gang vært skikkelig stresset over alt du har å gjøre? Hvor du løp litt rundt deg selv uten å vite hvilket ben du skulle stå på? Hva gjorde du da for å komme ut av det? Kanskje satte du deg ned og skrev alt på en liste? Og kanskje følte du da at du fikk litt mer oversikt og litt mer kontroll på det hele og kunne prioritere lettere hva du skulle ta først? Du er i så fall i godt selskap. Det er nemlig slik vi mennesker er skrudd sammen. Å få ting ut av hodet og ned et sted du kan se på det, en av grunnprinsippene i Getting Things Done-metodikken som vi underviser i våre seminarer. Hva gjør du om du skal ha med deg noe på jobben morgenen etter? Det for stort til å putte i vesken, og det for viktig til at du skal kunne glemme det. Mange svarer at de setter tingen foran døren, slik at de ser den på vei ut. Og når jeg spør hvorfor gjør du dette, så svarer de ofte, ja, det fordi jeg ikke skal glemme det. Og det riktig, selvsagt, men det kun en del av sannheten. Du gjør det nok også for å kunne glemme. Glemme det helt til morgenen etter. For hva hadde skjedd om du ikke hadde satt det foran døren? Hadde du kanskje blitt liggende og minnet deg selv på «Nå må jeg ikke glemme det og ta det med meg i morgen tidlig?» Og kanskje du hadde sovet litt dårlig? Du setter det nemlig foran døren for at du også skal kunne glemme den. Glemme den helt fram til det øyeblikket du trenger å se den. Ikke før og ikke etter, men akkurat når du trenger å se den. Og dette også en av grunnprinsippene i Getting Things Done-metodikken. Få påminnelser om hva du skal gjøre, når du skal gjøre det, der du faktisk kan gjøre det. Synes du dette høres interessant ut, så les gjerne mer om GTD på produktivnorge.no og meld deg gjerne på et av våre åpne dagsseminarer. Ønsker du at vi kommer og holder et slikt seminar i din bedrift, så gjør vi også dette. Jeg ønsker deg gode, stressfrie og produktive dager.